søstre og brødre, vi er samlet her nær Peters grav og gravene til mange av kirkens fader, og ber om deres forbønn for oss som lever i Norge. La oss nå i begynnelsen bekjenne våre synder, så vi verdig kan feire denne hellige hand. Jeg vil bekjenne. Ved vår Herre Jesus Kristus, din Sønn,
Oh,
Jesus frem til bygdene i nærheten av Caesarea Filippi. Der spurte han sine disipler, «Hvem sier folk at menneskesønnen er?» De svarte, «Noen sier Johannes døperen, noen Elia, andre Jeremia eller en av profetene. Men dere, spurte han da, hvem sier dere at jeg er?» Da tok Simon Peter ordet og svarte, «Du er Messias, sønn av den levende Gud.» Og Jesus svarte ham, «Salig er du, Simon Bar-Jona. Dette har ikke kjøtt og blod åpenbart for deg, men min far i himmelen. Og jeg sier deg at du er Peter, klippen, og på denne klippen vil jeg bygge min kirke. Og den skal dødsrikets porter aldri få i sin vold. Deg vil jeg gi nøklene til himmelens rike. Det du binder på jorden skal være bundet i himmelene, og det du løser på jorden skal være løst i himmelene.» Slik lyder Herrens ord. Etter at Jesus og apostlene hadde spist
the post-demormative for Shardus, Sa Peter til Jesus, at han ville stå med ham. Men han tok feil og fornektet Jesus i denne natt. Peter var den av disiplene som uttalte seg sterkest om at Jesus kunne regne med ham. Han sa at han skulle dø med ham. Peter var ikke alene om å svikte Jesus. Alle disiplene forlot ham. Men Peter hadde mer enn noen annen lagt vekk på sin troskap. Han hadde også sagt om at alle forlot Jesus, ville ikke han gjøre det. Derfor ble hans fall større enn de andres. Han gikk så langt at han bannet på at han ikke kjente Jesus. Men da Jesus på langfredag ble ført gjennom gården, så han på Peter. Øynene deres møtes dette korte øyeblikk. Hvis det noensinne siden menneskets skapelse har vært liv i et blikk, så var det liv for Peter i å se på Jesus på langfredag. Da Peter på tredje gang nektet å kjenne Jesus, begynte en hane på havet. Den vakte Jesu ord til livet hos Peter, og han gikk ut og gråt bittert. Etter oppstandelsen, da Jesus på tredje gang åpenbarte seg for disiplene, etter at de hadde spist frokost, vendte Jesus seg til Simon Peter og spurte: «Elsker du meg mer enn disse?» Og da Jesus andre og tredje gang spurte ham om han elsket ham, ble Peter bedrøvet over dette, og nå brast det for ham. Han hadde sviktet sin mester, men likevel var han glad i ham. Du vet alt, sa Peter. Du vet at jeg elsker deg. Han, vår Herre, han som visste alt, stod på den svake disippelen sin. Og han gav ham oppdrag for framtiden. Så ble Peter vår første arv. Vi står nå ved hans grav og ber om hans forbønn for oss, hans søster i Norge. Amen. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.
If you admit it, have this comfort the head and arm of the shagrav of the rabbin until Mandan Abashir can suffer. Be buried by the air, for more lifted till more than many die. Some will linger friend for the day. Herren, vi ber for pave Frans, at du må styrke ham i hans embede og være med ham i hans skyldiggjerning for den katolske kirke. Vi ber deg. Vi ber for hele verden, at den må glede seg i den fred som Kristus har skjenket den. Vi ber deg. Vi ber for alle pilegrimer i Roma. Herre, du som kjenner deres tro, styrk alle pilegrimer i deres tro, og skjenk dem din nåde under deres pilegrimsreise hit til Peters grav. Vi ber deg. Prester, ordensfolk og alle troende. Hjelp oss til å gi et klart vitnesbyrd om Jesus i Norge. Vi ber deg. Vi ber for vår konge, Harald, for hans hus, vår påtroppende regjering, storting, og for alle som har myndighet blant oss, vi ber deg. Herre, du som lytter tålmodig til alle våre bønner, hjelp oss til å leve og leve som brødre og søster, og i neste kjærlighetens tjeneste leve etter din vilje. Det ber vi om. Gjennom Jesus Kristus, vår Herre, som lever og råder fra evighet til evighet. Thank you.
Du åpnet hans øyne og lot ham erkjenne deg, den levende Gud, og din sønn Jesus Kristus. Ved sine martyrdøde fikk han vitne om sine neste. Hør hans ordre og ta imot våre gaver ved Kristus vår Herre. Amen. Herren være med deg. Derfor sitter vi med engler, erkengler, med troner og fremder, og med hele den himmelske hørslare din helhetspris, i det vi mangler dager i stedet. Se i nåde til min kirkes offerdag,
denar prodaj da same otrva som efter din vilje bli kulom svom. Gi at vi spisket med din sønns regjene og fyllt av hans hellige hånd, må bli etter regjene og er hånd i Kristus. Godt å ha gjør oss til det vi kan for deg, så vi kan denar lov med din utfall. Fremfor alt med den salige Hellige Josef, denne sikre vinden, din salige av oss fra verden i Martin, med den hellige Peter og den hellige Ola, og alle hellige som uten omfør kommer oss til Gud, med sin formøn hos deg. Vi bør deg, Herre, la dette offer som hos oss med deg, gi Herre verden og fred og frelse. Styrk din kjelte i tro og kjærlighet, med den sverden. Og over din tjener og av og biskopen hans, over hele biskopen og prester i hele herre, og over det folk du har gjort av. Vi gir nåde til alle bønder fra den du har i den samfunnen din hand. Barmhjertige Fader, foren med deg alle dine barn som har spredt. Vi ber også for våre avdøde, og for alle dem som har forlatt denne verden i ditt vennskap, at du i kjærlighet må ta dem inn i ditt rike, hvor også vi håper å komme, så vi sammen kan møttes av din herlighet til evig tid. Ved Kristus vår Herre, han som er alle gavers. Thank you.
Se, Gud, så langt se ham som har tatt bort til verdensen sin. Salig de som har tatt til verdensen. Herre, jeg ikke verdig at du går inn i min far, men si bare et ord, så blir min sjel opprømt.
deg som mot oss samles, og med frelsens mot for å minnes denne salige apostel Peter. Hjelp oss å være døm mot dine sønner, som alene har livet til mot, og behøver oss din hjørne til evighetens stridighet og befrihet. Ved Kristus våre Herre. Bare noen kunngjøringer, de som nå skal ut og gå vandring med diakon Egil Mogstad, kan møte ham umiddelbart utenfor sakristiet. Han sa bare følg på prosesjonen, skal han gjøre oppskifter og kommer ut igjen. Sakristiet her på høyre hånd. De som skal på vandring med Kristin Åvigstrand Blikstrud, kan møte Heidi Øyma rett utenfor kirken, den rekker opp hånden, rett utenfor kirken i Vindfanget der, nå umiddelbart etter messen. Det samme kan de som enda ikke har hentet sine konvolutter med billetter